altså, det her Lenin viser seg igjen som den samlende skikkelse som enhver revolusjon helt avhengig av. Altså, uten en slik skikkelse så vil hvert opprør bli mislykket. Beklager. Det var bare et dikt som jeg måtte få ferdig. Ja, vi kommer til å sette. Så altså, la meg igjen understreke. Dette Arnulf Øverland. Han en av Norges mest anerkjente lyrikere. Han en merkelig blanding av en ultrakonservativ kulturskribent og en kulturradikal politisk dikter. På den andre side så han altså medlem av denne politiske organisasjonen Motdag, som en kommunistisk organisasjon. Et barn født i Betlehem. Og barn født i alle hjem. Og mange av dem har funnet fred på et rettersted. Disse diktene leses nok ikke av mange, de leses av kritikerne og får veldig anerkjennelse blant kritikere. Og han en stridsmann, sånn at han ikke en folkekjær og populær dikter i en sånn folkelig betydning. Hvem vil ikke stene en stakkars tøs og skrike gi oss Barabbas løs? Og atter skrike, korsfest, korsfest, den mann som håner vår Gud og vår prest. O brødre i skjensel, o søstre i skam, dog ligner vi ham.